til matchen som nå i gang. Opp imellom, det glimrende av Tebo. Da kan Torp rettvende seg mot en ryggende forsvar. Går han på avslutning, og retur fra Tangvik, og det kjempemulighet for Vikne. Starter med en glimrende ball opp på Viktor Torp. Han får gå uforstyrret. Så det returen fra Tangvik. Den skummel. Rett ut til siden hvor Vikne kommer. Så kan han prisse seg lykkelig. Det Fredriksen og Sæter mot resten før han får holdt i ballen og ventet inn forsterkninger. Tar den hurtig Ole Sæter, det smart til Fredriksen som går innover, avslutter og Kjetil Haugi. Tangvik går rett i beina til Jeppe Andersen, finner Jo Inge Berge på 16, prøver å få den tilbake, der Lundqvist, og så retter han opp. Tangvik med en god redning. Torp. Precis på foten til Vikne. Så kan innlegget fra Andersen komme bak i feltet. Margaard får Heida tilbake. Tibling, en touch, to touch! Og over målet. På flere av hjørnesparkene tidligere omgangen, Sarpsborg 8. Ibald inn fra Torp. Henges opp bak i feltet igjen. Den detter ned, og da kan skuddet komme. Ole Selnes i veien for avslutningen til Margaard. Vi holder ballen og trykket her, Sarpsborg 8 inn fra Margaard, og der er den for Sarpsborg 8, er det mann, Pascal Lundqvist! Strålende ball inn, og så er det Lundqvist, henger! Overtid av overtiden, og da peker Espen Eskås mot garderoben. Sarpsborg 8 tar med seg en 1-0-ledelse inn dit. Espen Eskås i strålende humør med passiar med Ole Sæter. Jo Inge Berge setter i gang den andre omgangen. Lundqvist ut til Tebo. Lundqvist. Prøver å ta ned, men ikke godt nok. Andersson til Fredriksen som får den over på venstrebeinet. Prøver skuddet! Ha, ha, ha! Emil Fredriksen med en perle, og det ene! Rosenborg i denne matchen. Her er det jo stjerneklart, og forre treff han får. Starter med at Lundqvist er litt slurvet av Adam Andersson. Emil Fredriksen mottar den et par berøringer før han limer den opp i krysset. Det en særdeles vakker goal fra dansken. Berge. Lundqvist til Tibling. Legger inn mot Jo Inge Berge! Sarpsborg 8! Stendig markeringsvikt inne i straffefeltet. Og Rosenborg ser at det bryter Jo Inge Berge. Thomasson dyttes over ende, og det helt på grensen. Det ikke innenfor. Ja! Den der. Det interessant. Kjetil Haug som dirigerer mul. Fornøyd der. Selnes på venstrebeinte. Utgangspunktet borger det for innlegg. Det kommer en variant i nærmeste hjørne med venstrebeinet.
sjekkes dette her, og det straffespark. Det var akkurat det jeg tenkte. Det var interessant, den siste kameravinkelen. Det så ut å være innenfor. Så jeg synes de bildene jeg har sett i hvert fall, tilsier at det en riktig avgjørelse. Hvis det først en forskjellelse, og det mener Eskås at det Se her. Så den innenfor. Som står med ballen. Jeg spørs om ikke det bare en avledningsmanøver, ja, for han overlater den til Ole Sæther. Siste ballen Sæther, og har jo skåret tre av sine. Seks mål denne sesongen på straffespark. Senest mot Bodø Glimt for et par runder siden. Ole Sæther skritter opp. Mot Kjetil Haug til massiv pipekonsert. Han lar seg ikke affisere. Setter den kaldt og rolig, Ole Sæther. Han benytter selvfølgelig anledningen til å stikke litt til hjemmepublikum. Og så han borte hos sine egne og feirer. Det en bra straffespark. Kald og rolig. Helt sikkert er Rosenborgs nummer 9. Her er gestikuleringen til hjemmefansen. Hans sjette mål denne sesongen i Eliteserien. Rosenborg også klart å slå tilbake to ganger. Kvintebo. Under høsten. Ser seg være to effektive lag i den andre omgangen. Slet i første omgang, men målet har rent inn etter pause. Forståelse der. Ingen Sarsborg lov til å spille tar denne planen hos Veneren. Og Haug med retur. Han var nok sjeleglad for å se den sprette på utsida av stolpen Kjetil Haug. Samtidig Veneren. Går jo flakke noe voldsomt den ballen der. Inn i feltet, Utvik klarerer, og så skuddet fra Fredriksen, endrer retning. Bra trøkk i den der fra Emil Fredriksen, allerede vist fram skuddfoten. Et par anledninger. Selnes, Haug, kontroll på den. Etter et alternativ for å sette i gang tidlig. Vandersen, Tibling, og Lundqvist ute til høyre. Tidlig innlegg fra Lundqvist, nok en gang mot Berge. Vikne, Torp. Flytt videre til Andersen. Lundqvist i innleggsposisjon igjen. Velger Tibling denne gangen. Det en herlig vinning av Simon Tibling.
som får chippet inn, og så Jo Inge Berg I tvellingen! Ja, for et forarbeid! Sarpsborg her, Mikkel Maigård, servert I målgivende på 1-0-goal, flere tatt av her. For ham kommer Rafik Seknini. Kristiansen og Anders Hiim som bytter plass. Sæter går av. Og Kornik kommer inn. Rett I garderoben på Ole Sæter. Neste med Rosenborg hjerte ikke vil se. Dette riktig nok ikke rett I garderoben, rett på benken for Sæter. Kornik inne som venstre kantspiller. Thorvaldsson inn sentralt som spiss. Slutter jo med enorme skadeproblemer. Og I tillegg Jaden Nelson ute med karantene Rosenborg. Litt improvisasjon når Sæter må gå av. Eskås uten å få frispark han mener han skal ha. Selnes. Nipan. Mister den enkelt. Victor Torp. Til Rafik Seknini som kan utfordre med farta si og dribleferdighetene. Og det gjør han. Så slipper han den perfekt ut til Tibling som skyter. Men Salvi Tangvik der. Forarbeid av Rafik Seknini. Simon Tibling går for det nærmeste hjørnet. Tangvik står lenge nok til å kunne avverge den. Tangvik kjemper for posisjonen sin, får ikke noe frispark, det ropes på Hens Hiim, og via Lundqvist. Det vi har Nisk bak Rosenborg-målet her, fansen, og han ber Tangvik om å holde utspillet. Skal sjekkes om det en forskjellelse her, allerede hatt en varavgjørelse som førte til straffespark. Ja, den jo på armen til Håkon Røsten, den. Som strekt langt ut fra kroppen. Ja, han skal bort og se på den Espen Eskås. Forrige straffesituasjonen fikk han bare anbefalt å gjøre om avgjørelsen. Og da blir han bedt om å komme bort til monitoren for å sjekke selv. Stillbildet. Taler sitt klare språk. Så det andre faktorer som skal inn I dette her selvfølgelig også. Men han bruker ikke lang tid her, Espen Eskås. Før han gjør vartegnet, peker mot straffemerket. Og hjemmelaget får sin mulighet. Det jo ingen villet handling fra Håkon Røsten, men den treffer armen. Her blir det vurdert som en straffbar forseelse. Lundqvist står med ballen, Adrian Pereira borte og prøver å påvirke det han kan. Allerede gjort sitt fjerde eliteseriemål denne sesongen I kveld, Lundqvist.
Kongvik I godt humør. Han vet jo at dette her en situasjon hvor han har ingenting å tape. Ungdomlig pågangsmot. Lundqvist gjør seg klar. Ole Sæter var sikker I andre enden av banen. Hva så med Ramon Pascal Lundqvist? Ganske kort tilløp. Og setter den sikkert opp I hjørnet. Og Sarpsborg 08 leder for tredje gang I kveld. Kan juble for nok en Sarpsborg 08 ledelse. Uten å lykkes, Torp. Det trangt, men han løser det fantastisk bra. Victor Torp ut til Vikne. Tilbake mot Jo Inge Berge. Et praktangrep! Og Sarpsborg to foran. Han inviterte til feste Sarpsborg 08. Og får en fest I RFM å skape for hjemmefansen. Se Victor Torp her. Eleganse personifisert. Og så innlegget til Vikne inn til Jo Inge Berge. Som hadde en I tverliggeren. Og en I nettet før dette. Da lekker angrepsfotball. Fra et meget velspillende Sarpsborg 08. Thorvaldsson blir tatt av. Inn med Rasmus Widesheim på. Klarer å få stokket beina helt. Vinner til Jo Inge Berge. Signini og Berge turer frem her. Han jakter et hat-trick her. Jo Inge Berge får nok ikke bedre mulighet enn dette. Og se det under chippen! Og krona på verket så vakker! Så vakker fra Jo Inge Berge! Når Tangvik kommer ut, så varter han opp med en rålekker chip. Der Jo Inge Berge. Pereira på en berøring. Leo Kornik får slått inn foran. Og så det smått utrolig. Og kanskje beskrivende for det Rosenborg holder med på bortebanen om dagen. Når Rasmus Wiresheim på ikke reduserer. I det andre overtidsminuttet ser han her. Symptomatisk for et lag som sliter. Hadde hatt all verden, så si. Sluttresultatet hadde sett bittelite grann penere ut. Tebo med en god takling. Nypan. Selnes. Fredriksen. Får lagt inn her. Adam Andersson. Nypan står der. Kommer seg videre med ballen også Sverre Nypan. Lundqvist bryter den. Kvardal oppsett. Og Lundqvist med ute til venstre. Så nok den litt for upresist for Håkon Røsten rekker fram. Og slår den tilbake til Tangvik. Eskås kikker på klokka. Og blåser I fløyta for siste gang I kveld. Ramon Pascal Lundqvist og Sarpsborg 08, de inviterte til folkefest.